Å, herregud! Ja, den større enn de andre? Å, den må du ikke miste. Du kjenner at den tung. Å, så gøy. Å, nå kommer den. Det sant? Jeg ser den ikke. Der. Her. Den ikke klar den bare. Wow. Vet du hva? Fittis. Yes. Ah. For en dag. Herregud for gøy. Den blir jo redd. Jeg klarer ikke. Fy faen for en fisk. Åh. Wow. Endelig en fin fisk. Fy fader. Jeg vil påstå at det har vært din dag I dag. Skal du ta bilde, eller? Skal jeg ta bilde også? Du kan jo filme at jeg setter den ut. Ja, setter den ut? Ja. Skal du ikke ha den? Nei. Pust igjen. Det gytefisk. Fy faen.